I kveldens program skal vi til Asker Golfklubb og se den nyåpnede banen. Vi får et nytt treningstips. Vi skal møte Mr. Ping og Vibeke Stensrud. Og i Norwegian Challenge skal vi møte blant andre Per Hausrud. Velkommen til ny utgave av Golfrevyen. Vi er nå på Borre golfbane i Vestfold, hvor Carsten Ping Norwegian Challenge Tour arrangeres. Den kommer vi tilbake til litt senere i programmet. Det åpnes masse golfbaner rundt omkring i Norge i disse dager. Men den vi skal besøke nå, den kan nok få ganske så enorm betydning for norsk golf i fremtiden. Og det er det nye anlegget til Asker Golfklubb vi snakker om. Ja. Nei, men jeg tror det er at du kan få en time på førstkommende lørdag. Den har vi tilbud på nå. Pro-shoppen er lys, vennlig og innholdsrik, og ligger i et flott klubbhus med alle fasiliteter. Men det er jo ute det skal trenes og spilles, og i Asker er det alle muligheter. Driving-rangen er åpen og fint merket med flagg som angir slaglengde, men det bør nok ganske snart settes opp skillevegger mellom utslagsstedene, for her blir det nok etter hvert folksomt og kamp om plassene. Banen ligger bare en liten halvtime fra Oslo og 3 kilometer fra Asker sentrum, altså i et tett og svært golfinteressert område. Og man slår sine slag på historisk grunn nærmest. Undersøkelser viser at det var korndyrking her for 5000 år siden, og området er rikt på kulturminner. Men når man er godt i gang på hull 1, er det selvsagt kun golf man skal konsentrere seg om, og konsentrasjon er en nødvendighet på denne banen. Passer man ikke på det, kan det lett gå galt på hull 2, hullet som heter Tangen. Man har kanskje vært litt slumsete med forrige slag og må spille seg inn igjen, kanskje fra ferieveien på hull 5. Og her er det både trær og bunker i veien. Ja, nydelig. Jo da, sannelig er det godt å komme opp på grinen. Hull 4 kan vel betegnes som et kort skogshull, men det har sine sider. Sånn kan det gå, men mye er glemt når man lykkes med puttingen. Det er Peter Chamberlain som har tegnet banen, og i det relativt kuperte skogs- og jordbruksområdet har han selvsagt støtt på begrensede og begrensende elementer. Og at banen enkelte steder kan virke trang, er det ingen grunn til å legge skjul på. Men nå er det nå engang slik da, at en fotballkamp for eksempel ikke skal vurderes etter bare én omgang, og en golfbane skal heller ikke bedømmes etter bare 9 hull. De neste 9 kommer neste år. Således skal det slås fast at utsiktene er de aller beste fra Asker og for Asker, både den reelle utover Oslofjorden fra hull 5, og den framtidige, en fullverdig 18-hullsbane, ferdig sommeren 1995. Mens vi gjør oss klar til å putte litt på hull 14, la meg raskt fortelle at ting har gått rimelig kjapt i Asker. Arbeidet med banen begynte våren 1993. 9 hull var klare til bruk i sommer, og om 1 år er altså alt ferdig, 18 hull klare sommeren 1995. Jo da, det er imponerende, og vi gratulerer Asker Golfklubb. Og til spillerne sier vi, velg riktig jern på banens korteste hull, og morsomste hull, det 18. Ellers ødelegger du idyllen på terrassen foran det fine klubbhuset.
Asker Golfklubb huser også noe som heter Norsk Golf Akademi, og Ole Kristian Hammer, etter mange år i Amerika så ventet du hjem og startet dette her i 1991. Du må fortelle oss, hva er dette akademiet for noe? Jo, det skal jeg fortelle deg, Knut, og bakgrunnen for det hele, det oppstod etter at jeg kom fra Amerika, og etter jeg sett hva de gjør der borte for golfspillere, så jeg også behovet for at det ble etablert et tilsvarende senter her i Norge, hvor vi kan utdanne nye spillere, ikke minst. For meg er formålet med akademiet todelt også, i den forstand at jeg ønsker også å hjelpe elitespillere, viktig at gleden er å gjøre veldig mye her hjemme. Det er vel kanskje ikke helt riktig å spørre deg da, om det har vært en suksess, for da vil du vel svare ja. Ja, det vil jeg i hvert fall prøve å gjøre en god jobb her ute, og vi håper at de som kommer til oss er fornøyde med den jobben vi gjør. Det er bare å slå på tråden da, Ole Kristian Hammer, og så er man plutselig med på Golfakademiet. Ja, faktisk så enkelt er det. Så vi ønsker alle sammen hjertelig velkommen, og håper at vi får brakt flest mulig spillere inn i sporten, som er en fantastisk idrett og en fantastisk hobby å ha med seg. Og helt til slutt, det er vel ikke det verste stedet å lære golf, akkurat dette anlegget her? Nei, hva vi får nå ute i Asker er et av landets største satsningsprosjekter, og det blir et nydelig anlegg med 18-hulls golfbane, bra treningsfasiliteter her, og alt skulle ligge til rette for at man skulle kunne få fram gode golfspillere her ute og få glede av spillet her. Og alt som skal til, nydelig utsikt, nydelig restaurant, pro-shop, hyggelige mennesker, sånn som det skal være. Akkurat, det får du her ute hos oss. Mange av dere slår sikkert ballene både til høyre og venstre. Ole Kristian Hammer, som vi har møtt tidligere, skal gi dere et tips på hvordan dere kan rette på det. Hei, i dag skal vi snakke om et av de mest vanlige problemene som jeg ser hos alle disse elevene som kommer til meg for å ta leksjoner. Det vi skal prøve å kurere i dag, og det vi skal prøve å hjelpe deg med, det er det vi golfere kaller for en shank. En shank er truffet innerst på køllen. Det er to måter vi kan shanke på, og her skal jeg vise dere begge to. Den ene måten som oppstår, eller hva som oppstår når vi spiller, er at når vi svinger nedover, at venstre armen vår forlater kroppen, og vi ser at helen på køllen kommer først inn, og vi treffer ballen på innersiden av køllehodet. Den andre måten som også er veldig vanlig, og som mange golfere gjør, det er at når de svinger køllen opp, hva de har er vekten for mye på tærne. Så igjen, når de svinger nedover, så bringer de køllehodet ut, og når de kommer ned til ballen, så vil de igjen treffe ballen på innsiden av køllehodet, eller på det vi kaller for helen av køllehodet, og ballen går ut til høyre. Og her er hvordan vi skal ta og kurere det. I det ene tilfellet som jeg snakket om, hvor venstre armen din forlot kroppen din på vei nedover, og resultatet var at helen på køllen kom først inn, så vil jeg anbefale deg følgende drill. Legg den venstre armen din inntil kroppen, og legg den høyre over, og sving igjennom flere ganger etter hverandre. Trykk venstre arm inntil kroppen, og dette vil hjelpe deg å holde køllen tett inntil kroppen på vei nedover. Ikke som er det motsatte av hva som skjer når vi bringer køllen utover. Det andre vi snakket om var vekten vår. Det vil si at vi hadde for mye vekt i på tærne. Hva jeg vil at du skal gjøre er å sette baken din godt utover, slik at vekten din også kommer lenger bakover på foten din. Hva jeg har gjort her nede er å legge ned to baller. Den ene ballen, det adresserer jeg inne på helen på køllen, mens den andre kun ligger og toucher ytterkant av tuppen på køllen. Når jeg nå slår, så vær snill og la den ytterste bli liggende igjen. Klarer du dette, så har du unngått å skjenke. Jeg skal vise deg hvordan vi kan gjøre dette på best mulig måte. Så lett kan det gjøres, og jeg ønsker deg lykke til videre med golfen din. Vi tok en kort prat med en som har betydd mye for golfen, Karsten Solheim, eller bedre kjent som Mr. Ping. Men først skal vi fortelle at turneringen Karsten Ping Norwegian Challenge med $100,000 i premie ble arrangert for første gang på Borre golfbane i midten av august. Turneringen er sponset av blant annet norsk-amerikaneren Karsten Solheim, eller bedre kjent som Mr. Ping. Could you tell us how you started to play golf? Well, that was really... I had a friend, and he said, you know, you putt awful good. And I said, but you should have seen me before I made this putter. I took just a piece of aluminum and put lead in the toe and the heel,
And it was all I had because I figured that it would help me make it easier. And then the pro said, well, you should manufacture clubs. And I didn't expect that. And I made a drawing quickly and took it to a friend of mine, and he welded the pieces together. And I took that putter home and drilled a hole in it so I could put a shaft in. Then it hit the ball, and the putter said, ping! And so it was a gift. And it's followed me for many years now. Når vi kommer inn på turneringens siste dag, var alle nysgjerrig på en mann. Per Haugstrud. Hvordan ville det gå? Han lå 7 slag under lederen etter 2 dager. Men la oss ta et titt på stillingen etter 2 runder. Som vi ser, er det ikke mer enn 5 slag som skiller Per fra tredjeplassen, og kun 4 slag fra andreplassen. Og det var 2 runder igjen, og mye kunne skje. Og det gjorde det. Raymond Burns fra Nord-Irland hadde gått opp i ledelsen etter den tredje runden, og lå 14 under, og beholdt den helt inn på 4. runde. Så tilbake til Per. Mange hadde gledet seg til å se vår nye stjerne gjøre det igjen. Men det var ikke Pers turnering, selv om han lå 6 under etter 3 runder. Både utslag og innspill var patente, men han slet med putten. Men fortsatt var det mulig, og publikum fulgte Per trofast på alle rundene. Så kom vi til det 11. hullet, og igjen et perfekt utslag, og alle var spente. Endelig, etter titalls hull, en birdie for Per. Og som vi ser, ligger Per på en del 16.-plass. Taylor var allerede inne på minus 13, og Edlund hadde muligheten til å dele 2.-plassen. Pers ball ligger klar. Alle venter. Igjen får han et perfekt innspill. Det ble satt pris på av et flott publikum. Per i 105-møte hadde nå kun ett ønske. Per, sett denne birdien. Og når presset er størst, viser Per at han kan få det til. Vi gratulerer med en fin 11.-plass, og gleder oss til å se Per Haugstrud i tiden fremover. Edlund måtte legge denne putten for å dele 2.-plassen og vinne 80 000 kroner. Nei! Så nærme. Og det ble 3.-plass, men allikevel fine 45 000 kroner. Og det er fortsatt et godt resultat å ta med seg. Raymond Burns ble junior-europamester allerede i 1990 på Bogstad golfbane, og er en av the coming men i golf i Europa. Han har ledet i nesten 2 hele runder, og er en sikker vinner når han kommer inn på det siste hullet. Alle venter på nok en birdie. Men nei, ikke denne gangen. Han har allikevel 3 slag på neste spiller, og seieren og ca. 120 000 er sikret. Før premieutdelingen ble Karsten og Louise Solheim utnevnt til æresmedlemmer på Borre Golfklubb. Og vi gratulerer Raymond Burns med seieren, og Taylor og Edlund med 2. og 3. plassen i Karsten Ping Norwegian Challenge 1994. Fortell oss nå, hvordan fikk du Ping som sponsor? Det var vel egentlig olympiaden og alt det som skjedde rundt olympiaden, hvor Erlend Solheim hadde vært der i 4 uker. Han kom tilbake med en utrolig entusiasme. Og så hadde jeg med Julie Klingenberg, som hadde vært rundt han med Sport Illustrated. Og vi hadde et prospekt som vi oversatte og kalte det Karsten Ping Norwegian Challenge. Og han sa ja til hele pakken. Det er kjempebra. Vi gratulerer deg med dette arrangementet, og lykke til i fremtiden. Per Haugstrud har vist at det går an for norske spillere å komme i kontakt med verdenseliten. Men klarer han å få flere med seg?
Kanskje er det vår neste store internasjonale stjerne vi skal møte i denne reportasjen. Vibeke Stensrud fra Oslo Golfklubb fikk temmelig bred medieomtale allerede som 17-åring. Da vant nemlig dette kjempetalentet turneringen World Optimist i USA, og det betyr at hun ble uoffisiell verdensmester for juniors. Og selv om Vibeke i løpet av de 3 årene som er gått siden den gang kan vise til en rekke andre fine resultater, er nok allikevel seieren i World Optimist den viktigste for dette meget store golftalentet. Denne seieren fortalte ikke bare at hun kunne slå sine jevnaldrende, men den åpnet også for studier i økonomi og videre utvikling som golfspiller i USA. Vibeke er stadig bare 20 år gammel, og hun behersker de fleste slag i golf omtrent like godt. Tiden i USA har gitt henne selvtillit, og også lært henne at veien fra storseier som 17-årig junior til fast plass i verdenseliten er lengre enn som så. Et poeng er det at samme år som Vibeke vant sin store seier, så ble vår fremste spiller gjennom tidene, Per Haugstrud, prøvet på Europaturen for første gang. Per slet lenge med temperamentet og ergrelser på banen. Nå har han fått smilet på plass, og det hjelper. Det samme er tilfellet med Vibeke. Hun smiler også. Og det at hun trenes av ingen ringere enn Phil Ritson skulle også gi grunn for stor optimisme for framtiden. Å liste opp hans meritter er det ikke plass til i dette programmet. Men han har vært golftrener i snart 50 år, han har trent Severiano Ballesteros og flere stjerner med ham, og er, ved siden av David Ledbetter vil jeg si, den største i sitt fag. Now to feel that, take your right hand and put it on top of your left arm, right? That'll work, Vibeke. Excellent. Very good indeed. Remember one thing too, stay down. This is important. You have that slight tendency when you hit the putt to come off it. And talking about a future Norwegian superstar, I'm talking about Vibeke. It's a great pleasure having the honor of teaching her. We work back in the States. As you know, she goes to San Jose State, which is the third best collegiate ladies golf team in the United States. And it's very natural for a Norwegian to become a good player. You're such good athletes here. I've come here for 2 years into Oslo and had a wonderful time. And there's no question about the potential of Vibeke. Everything depends on how badly she wants to be a superstar. She will become a superstar, I guarantee. I have taught possibly more golf pros than anybody else in the world, and particularly some really great lady players like Sally Little and Debbie Austin. And there's no question this is a superstar in the making. Good luck to you, Vibeke. Ja, Vibeke, får Phil Ritson rett, får vi en kvinnelig verdensstjerne i golf ganske snart? Ja, jeg vet ikke helt det for min del, men jeg skal ferdig på skolen i USA først, så når jeg er ferdig med det, så tar jeg avgjørelsen hva det blir. Og du har 2 år igjen. Hvor mye av tiden din går med til lesing og mye går med til golf nå? Ja, det er stort sett 50-50, skole og golf, så det er ikke så tid til så mye annet. Vi vet jo at du går, går i San Jose og har medlemskapet på et av de beste college-lagene eller universitetslagene i golf i Amerika, og det betyr jo at kvaliteten er høy. Er det ikke fristende da å tenke seg noen, jeg håper å si, feite år med proffspill og store inntekter? Jo, det høres jo fint ut det, men det er veldig stor forskjell mellom en god amatør og en god pro. Det er masse gode amatører som ikke har gjort det bra i det hele tatt som profesjonelle. Det er et stort steg. Hvis du ikke blir golfspiller, Vibeke, hva blir du da når du blir stor, har jeg sagt? Nei, jeg blir statsviter, er det ikke det jeg holder på med? Det er behov for gode statsviter også, ikke minst i disse tider. Men litt tilbake til din golf. Føler du at dere norske jenter kanskje kommer litt i skyggen av gutta? Nei, i hvert fall på det amatørsiden så har det føles jeg på det at det har vært like mye om oss jentene som det har vært om gutta. Spesielt i år har det vært en del, og jeg har vært med på en del i hvert fall jeg, og jeg tror ikke det har vært nesten ikke så mye engang jeg får gutta. Er det langt fra Vibeke, som jo har vært høyt oppe internasjonalt flere ganger, er det langt fra deg og til de beste profesjonelle jentene i verden? Ja, det er ganske langt steg, men de par siste årene så har jeg hatt et par veldig bra resultater, og hvis jeg kan gjøre det helt oftere, så tror jeg kanskje jeg kunne høyde meg litt bedre. My experience with the Norwegians are that they're tremendously coordinated athletes, and there's no reason
why in time the Norwegians can't be as good as anybody else. It's just a question of time. There are a lot of people doing a lot of wonderful things in Norway, and I'm very honored to be here to try and help in the small way I am with some education. And believe me, Norway will catch up Sweden one day, and that'll be a goal for all of us. Da har vi kommet til veis ende med Golfrevyen for denne gangen. Har du lyst til å sende oss et brev, adressen Golfrevyen, TV3, Karljohansgate 12J, 0154 Oslo. Neste program så skal du få møte en amatør som skal lære å spille golf. Navnet Bjørn Dæhlie. Golfrevyen, om to uker til samme tid, vi ses.